men ja, det tar lang tid, det er for sant. Det er liksom ikke å spille, det er liksom ikke som å spille på kontroll og taster. Vann. Det burde ha tatt noe mye. Altså, jeg kunne ha overnemt noe bære når jeg kommer til. Jeg elsker blant annet. Hva er det? Det var tullig. Tullig. Har du en grønn AR? Jeg har en pen. Mine kills alle ganger. Jeg tok nettopp en. Mine. Mine. Nokka igjen, faktisk. Er det okay to fight? What the f... What the... Jeg spør hvorfor jeg kommer bare med bots. Hvis noen kommer hit, så får dere sjekke en ting. Ja, skjønn. Oh, what? Nei, bare glem det. Det var bare så helt stille og bare i øy. Eller noe sånt. Eller så helt stille foran den kiste, og så åpner den kiste, og så skjøy. Og bare, what? Her. Kiste helt sjekket, alt dårlig, ok. Ja, han er mobil. Så kan jeg en? Ja, men han er mobilspiller, så det er litt... at han bare... Hva skjedde med... Jeg vil ha kills. Jeg tok nærmere et kill da. Så jævå! Jeg hører så mye skyting. At jeg blir lite rane gal. Nei, jeg tok jo alle. Jeg tok nettopp bare fire. Se i chat, jeg tok nettopp fire, det går bra. Jeg så jo det da. Kanskje du må ha den fyren der da? Nei, han glitchet. Mitt kjøttkene nå da. Ja, bo! Hvis vi vinner noe da, så får ikke han vinne. Det har vært egentlig ganske nice. Eller, ja. Jeg ble banna, skriver en i chat. Banna av hva? Jeg vet ikke. Og han ble han... Er Awake Legend han? Jeg vet ikke. Han skrev bare jeg ble banna. Ja, men jeg er Awake Legend, det er han som vinner mobilspilleren som jeg har spurt med. Ja, det er han. Ah, vent, han ble bannet på vår nett. How? Ah. Her er han. Det er sikkert hacks eller sånn. Nei, det er sikkert stygt navn. Mm. Oi, det er faktisk en god, altså. Eller litt sånn rart navn. Kanskje det var den norske som rapporterte han når det hendet, eller var drept noen? Jeg vet ikke. Det var sånn at jeg kan faktisk kjenne. Vi må inn. Her må vi. Åh, så deler jeg en gull tech. SK. Nå må vi vinne. Oi, så tar jeg litt fallemeter. Hvis du går inn på... Hvis du går inn på... Escape, og så tar du inn på party og på teamet pluss. Hva er det du fight da? Ikke med det kill på. Gi meg det kill da. Men du tar dem, ikke sant? Så snurlig. Nei, da, jeg gjør ikke det. Ja, og da. Eller kom jeg her. Jeg prøver. Det er litt. Det er han ikke.
Jeg er ikke sikker på den andre. Åh, nei! Nei! Åh, han er fast på hoppen! Vet du hva, nå kvitter jeg faktisk. Jeg kunne hatt 4 kills. Du, Keys, du går og tar han. Du tar ikke en kiste nå. Da kvitter jeg og spiller aldri med dere noen min. Men jeg kan ikke gå alene. Jo, du kan gå alene. Jeg tok nesten hele skoden. Jeg hadde 2 HP, og så tok jeg dem. Så var den en, så risset han andre en. Så hvis ikke du går og prøver i hvert fall, så quitte. Jeg har bare 10 kills, jeg. Jeg vet ikke å snakke til meg. Men ta kortet. Skjer du hvor god den var? Mm. Var det verdt at du tok kista før den? Nei. Jeg tok den også, da. Ok. Gå og push dem, da. Gå og push dem opp, Mats. Gå og push dem! Du kødde med meg! Hvorfor pushet du dem ikke? Og hvorfor tok du ikke kortet mitt? Nei, vet du hva? Jeg... Lyve. Jeg tok kortet. Spekten, den er litt toksik, den. Skjer du på gården, hva? Skjer du det? Jeg smekker han i hvert fall ikke. Ikke resten, han lar han dø. Han fortjener. Resten av han, så blokker jeg den. Det er det jeg snakker om. Jeg må få just denne trykking. Lol! Jeg kan prøve å ta kortet, så skal jeg. Bare ta kortet, men du får ikke vibe til den. Han prøvde ikke å ta den engang. Ja. Beste at du faktisk gikk han også. Jeg vet. Det er nice. Og så det... Hva mye skal han ha nå? Du har 12 kills, du kan få over 20-30 kills til. Nei nå. Oi folk. Men åh! Men det er noobs, det er noobs. Nei, men noobs, oh my god. Easy kills, da. Easy kills. Shit. Kan jeg spørre hvordan han der prøvde å snipe? Han snipe. Han er dritt. Du er veldig bra, Aim. Takk. Her er vi. Ta en ledelse. Åh, lyst til å bare pikke sånn egentlig. Ha det. Ses aldri! Det er faktisk så enkelt. Oh my god. Det er tre... Jeg får se killekort. Killekorten min er 16. Oh my god, nå må jeg få se killekorten. Oh my god. Det er litt... Nå stresser jeg litt her. Eller egentlig ikke mer. Det er nice. Det eneste jeg bryr meg om er å få killerkord, egentlig. Ja, killerkord! Let's go! Let's go. Jeg fikk nettopp en ny killerkord, da. Bare let's go. Ja, easy. Let's go. Det må jo være flere atme, da. Der, ja. Det var bots. Du ser det, men du bygger. Det er bots. Åh, da... Nei, ok, kanskje ikke. Ok, de er ikke bots. Glem det, da. Jo, de der, se på dem her, da. Bare for de bygger bittelitt betyr jo ikke at de ikke er bots. Høyre, han gjør det høyre, da. Inni huset, da. Bare gå ned og slakk dem. Gå ned og høyre.
Liksom ikke hva du mener. Hva er det? Kom igjen, heal da. Ja. Oh my god, det er ikke kills. Det er snart 20 bomb. What the heck? Hvis jeg faktisk får 20 kills her. Nei, der er særlig kills min, der er deilig. Skal jeg se. Se hvor stack det er greier, altså. Oi, nå får han mye lyd, da. Ja, du skulle aldri ha visst han hvor det var. Det er en skål mot dokker og en duo. En skål mot oss. Skål, dokker og en duo. Kanskje, eller bare en. Oi. Å, den er borte her da. Gå for å snipe den. Ja, jeg skal. Nei, hvorfor skyter man ned din bot? Nei, hva da? Jeg vet ikke. Jeg tror du skyter deg selv. I så fall hadde jeg vært litt bad. Nei, han ble to mot fem. Det går ikke. Han er litt ninjais. Åh, det var botta. Han bygget sykt trekt. Ikke han her, da. Nei. De er sånn halvveis. Bare gå inn i zonen. Halvveis. Jeg tror de ikke er bot, men de er ikke så gode heller. Lol. Åh! Han fikk killet. Nei! Jeg må få et kill! Jeg vil ha 20 bomb. Det er der. Åh, han. Jeg må få fire. Der, for den da, for den da. Han er bot! Please, ikke skjønn! Åh, du er så bot! Æsj, jeg hater deg. Jeg skulle aldri bytte deg. Ja, du skulle aldri bytte deg. Det er dokker og tre stykker. Easy one. Ja, nå bør jeg få en... Hvis ikke blir jeg faktisk sint. Jeg tror ikke han, hvis ikke blir jeg faktisk sint. Skyt han. Ja! Let's go! Der, foran meg. Let's go! Her, vent, her? Er det en gang? Åja, nei, her? Hvor er det min? Er det en? Ja, det er en igjen, ja. Der, over da. Eller, jeg vet ikke. 21 kill, hvor er det min? What do you mean? Jeg har litt lyst på det siste killet. 21 kill, det er ganske der. Nice. Du, Joma, du bør la han på det siste killet. Han har 21 kills. Ja, please, bro. Null stress. Jeg skal seriøst prøve å steal killen, så han prøver seg. Ja, du gjorde det i sted, nettopp. Nei, nå. Høyre. Nei. Høyre. Nei. Ja, 21 kills da, Jesus. Nei, what? Fikk stor kill i går, da. Sant, da. Jeg vet ikke hvorfor jeg trodde jeg fikk... jeg sender snap og sier at jeg vant solo. Ja. Ja, tror jeg. Litt clickbait må være lov. Vant solo... Hva skal jeg skrive da? 21 kills. GG. Ja, men da, folk kommer til å spørre om bevis, da. På at det var... Wow. Neida. Det gjør de ikke. Nei, vet du. Let's go! Let's go! Det er gitt. Det er bare siste Fortnite-runden min for tirsdag igjen, da. For tirsdag? Skal du ikke spille på mandag? Jeg gikk til pappa på mandag, eller onsdag, eller torsdag, eller fredag. Jo, fredag, eller også. Åh, så deilig at jeg fikk 21 kills, oh my god. Nå må vi få 20 kills hver, da. Åh, han får sånn S-kill. Åh, han livet han. Nei, jeg kikket han. Free game. Åh, skulle han bli kikket helt. Han stjal som om det siste killet mitt, altså. Jeg kunne fått 22 kills, og han bare, nå. Det er litt toksisk, jeg skal ikke. Jeg må bare se det på streamen min at jeg fikk 21 kills. Det er litt toksisk. Ja, da går vi inn dit. Åh! Vi vinner jo der hele tiden.
Det er sant da. Skipper langt tilbake. Ja, jeg ser det. Krimo. Nei, til jeg krimo må 21 kills til gis. Og du ser veldig spent ut, bare. 1, 2, 3, 4, 5 stykker som blir med oss. 6. Ja, 6 stykker. Easy twinning bomb, da. Jeg vet det. Ja, det blir ikke noe. For nå har jeg ikke noe våpen. Jeg er en pistol. Bare, vi burde ta duos. Nei, duos squad. Ja, hvertfall. Jeg er så god, vet du. Ja. Eller, jeg da. Jeg da. Bra. Abba. Oi. Ja. Å, men hva så? Ja, men jeg får jo ingen våpen. Jeg blir bare skuten min gjør hen. Fordi han kiste... Oi, da blir jeg i stund på meg. Han kastet meg nærmere. Hva var det? Jeg går til den nå.